Så innlegget der da, Winters! Og der står du helt alene. Heading nok en gang fra Winters, men har ikke vært god nok på hodet. Og Winters, Solli igjen. Da kommer innlegget. Seternes passes på av Kibebe. Østnes gir bort ball. Gundtveit, så Solli igjen. Og der da, Seternes. Når ikke opp på den. Og Vågan mål! Og så er Vågan Moen der på returen. Og så brukte de 45 minutter uten å score i første omgang. Så gikk de 40 sekunder. Så satt den i andre. Og Vågan Moen og Seternes. Og det skuddet, det holder i massevis. Det holder i massevis. Og det er 2-0. Det er 2-0 i løpet av 2 minutter. Fantastisk hvordan det løsnet. Og Brandt fikk full på byllet. Men det var altså initiativet. De inviterte Ålesund til å trille ball. Fikk et par sjanser ved Olsen også. Nå er det Solli for Brandt i stedet. Og der er det Gashi. Og så skal han bare breise den inn i nota. Selimovic. Og gitt tilbake, og der da Fjørtoft. Ada! Det er nydelig! En siste mulighet for Ålesund. Skåring på overtid.